Nå vi inne på punktene I veilederen, og liksom hva som skal med og så videre. Og med fare for å bli politisk, så skal jo alle med. Men det hørte jeg en høyreordfører si her om dagen, så det innenfor å si det. Men dere har jo pekt på noen utfordringer, og så får du gå litt inn på veilederbiten, og kanskje begynne med deg, Flemming. For det starter jo fort med deg, eller om det, kanskje dine politiske myndigheter som har en ambisjon om å gjøre et eller annet, og så skal du på en måte ut og få det I markedet, og veilederen jo ment å skulle løfte fram den planleggingsbiten, men det ikke så lett alltid å skulle flytte funksjoner, også fortjeneste kanskje, I en næringskjede. Altså, hvilke utfordringer ser du med det, at man liksom må tenke litt annerledes på logistikken? Det sentrale jo å bruke litt mer tid og energi på planleggingsbiten, og ikke minst ha en god dialog med de som skal utføre arbeidet. Sånn som eksempelet som Randi løftet frem Lia barnehage. Altså det den dialogen mellom byggherre og entreprenør som kan gjøre at det går litt smidigere. Da. Og at man har også... Fordi det jo fra når vi starter et byggeprosjekt til vi kommer I gang med byggingen, så går det gjerne lang tid. Det går gjerne... Utviklingen har gått veldig raskt på teknologibiten. Vi ser jo noen stadig nye nullutslippsmaskiner komme I markedet. Og da må man ha et samarbeid som åpner opp for å faktisk gjøre de endringene underveis. Da. Og ha en byggherre som villig til det, ha en entreprenør som villig til det, og også ha kontrakter som muliggjør det. Da. At man faktisk har en fleksibilitet der og kan justere underveis og kneppe til når man ser at ja, de tankene vi tenkte da vi lyste ut anbudet for et par år siden, de ambisjonene kanskje ikke så høye nå lenger, okay, men da kan vi strekke oss litt da, og ha den dialogen, tror jeg viktig. Jeg vet at Entreprenørforbundet Bygg og Anlegg jobber mye med kontraktsbiten. Altså, er det på en måte en barriere her? Eller får det til? Man får det jo til, men det burde kanskje vært litt enklere tilgjengelig å få det til. Man kunne kanskje hatt et avtaleverk som var mer rigget for en mer dynamikk underveis, I stedet for... rigget til for å beskytte alles interesser. Da. Men Randi, når dere skal ut og vinne et anbud på en fossilfri byggeplass, eller nå det kanskje sånn at det ikke så mange som tilbyr, så det kanskje lett å vinne de anbudene, men det må vel være en konkurranse her, men hvor lett det for dere å skulle gå og si at ja, dette får vi til? Det jo for så vidt... Det klart at det å på en måte ha bestemt oss utgangspunktet til å være helt I front på det som skjer innenfor miljøet, gjør jo at vi orientert om hva som mulighetene I markedet. Vi orientert om hva markedet etterspør. Så på den måten gjør vi oss jo klar til de anbudene som kommer og etterspør dette konseptet. Og så har vi jo selvfølgelig også, vi jo et stort selskap på den måten, og vi utnytter jo det at vi har gode datterselskap I vårt selskap, som gjør at vi også kan på en måte løfte oss og levere gode løsninger til prosjektet. Men hvor lett det å samarbeide med konkurrerende entreprenører for å utvikle de grønne løsningene? Gjør dere det? Det vil jeg jo si. Jeg sitter blant annet I det som EBA sitt bransjeutvalg, og jeg opplever jo at det stor åpenhet I dette utvalget. Da. Vi sitter veldig representanter for veldig mange av de store entreprenørene I Norge, og det stor åpenhet rundt løsningene og mulighetene. Og så tenker jeg det handler om hvordan du klarer å ta det ut av det potensialet I din egen bedrift. Nå har vi snakket, altså, som jeg var inne på I sted, vår bransje, de som leverer varmeløsninger og sånn, der på en måte nesten litt kvittert ut. Altså der finnes på en måte, der løsningene. Og jeg mener jo at når man forbyr fossil oljefyring I bygg, så bør man jo kunne klare å gjøre det på byggplassen også. I hvert fall så bør jo markedet levere som om det var forbudt. Det tror jeg helt innenfor. Men Stein, du kom jo med noe helt nytt. Noe som koster litt mer. Men dere har jo tenkt å bare kjøre på likevel. Vi har tenkt å kjøre på. For vi må bare lede an. Har du kunder da? Kunder har vi. Ja, dere har det. Som Klart vi har kunder. Og jeg overbevist om at vi kommer til å få enda flere kunder med dette konseptet her. Ikke minst når både omsorgsbygg og entreprenøren går foran og vil ha dette produktet, så føler vi at noen vil også ha produktet og villig til å betale I en innovasjonsfase. Men dere bruker nå penger som dere sånn passe sikre på at dere får igjen? Ja, det vi mener jo, for vi skal ha et større marked vi også. Vi skal konkurrere. Vi har jo sagt det tidligere, vi må bare stikke frem hodet, og den som best får faktisk markedet og blir markedsledende på løsninger. Men hvor lett dialogen med de som skal
gå den ekstra mila og bruke de ekstra pengene? Du kan si at dette relativt nytt for oss, ikke sant? Vi har startet prosessen litt sånn forsiktig, fikk midler via pilot igjen. Det først nå vi på en måte har gått ut og sagt at dette gjør vi. Vi presenterte dette her også på vår bransjesamling i pumpebransjen, nå også i mai I år. Da klart, det satt også da, rundt 150 mennesker, de fleste bare måpte, trodde ikke at dette var tenkelig og mulig å gjøre. For vi en konservativ bransje. Ja. Ja. Altså, akkurat det med konservativ bransje, der tror jeg mange her som kan skrive under på at... ja, nemlig, ja, nemlig. Det ikke bare å liksom endre på business as usual, men for dere har gjort det nå, prøvd å gjøre I hvert fall et par år, men hvordan har det vært internt hos dere? Altså, dere har jo på en måte vært vant til å gjøre ting på en måte I omsorgsbygget også. Ja, men det jo det som viktig for oss de tydelige signalene fra eierne våre og fra ledelsen vår, som gjør at vi, altså vi pokka nødt. Vi har fått beskjed. Ta litt mer risiko, gjør nye ting. Fordi det vi vet jo at skal vi nå de ambisjonene vi har satt oss, så kan vi ikke fortsette å gjøre ting som vi gjort før. Vi må gjøre noe annerledes for å få ned utslippene, og da... må vi da, og det den tydelige ledelsen, den tydelige styringssignalene, det tydelige eierskapet som gjør det mulig for oss da, som mer operative og faktisk har ryggdekning for å gjøre det, og ikke minst være villige til å feile, fordi det kommer vi til å gjøre masse, men vi må bare lære av det og gå videre, og dele de erfaringene med andre I bransjen, slik at ikke alle trenger å gjøre den samme feilen. Og der vel inne på et ganske sentralt poeng som litt sånn avgjørende for at dette skal gå, at vi kan jo ikke bare høre om gladhistoriene om kaffetrakteren på solceller. Vi må jo liksom ha hele bildet og se liksom det var noe vi ikke fikk til. Men hvor lett det da? Altså når man skal være foregangsbedrift og faktisk si at nei, vet du hva, dette gikk ikke. Men vi har kanskje en idé om hvordan det skal løses. Hvordan skal dere kommunisere det? Randi, hvis dere på en måte går på en smell med et prosjekt, det sånn at det havner nederst I skuffen, og så hører vi aldri om det igjen, eller går det an å få lært litt av det? Ja, klart det gjør det. Altså, det jo sånn vi er jo, det jo sånn vi jobber. Vi gjør jo feil, og vi lærer jo av feilene våre. Det gjør vi jo på mange områder innenfor vår bransje, og selvfølgelig også på miljøområdet. Sånn, jeg tror ikke vi redd for å snakke om det som ikke virker heller. Er du villig til å la konkurrenten dine lære av dine feil? Ja, det tror jeg faktisk at vi nødt til å gjøre hvis vi skal... For igjen, dette jo på en måte litt sånn den sliden jeg visste om den jordkloden, men det mange som har den samme målsetningen rundt oss. Det jo ikke bare jeg som entreprenør eller Oslo omsorgsbygg som byggherre, men dette jo en målsetning vi har både I Norge, men også I veldig, veldig mange andre land, sånn at det I den retningen vi skal, og da må vi tørre også å dele litt av erfaringene, både de dårlige og de gode erfaringene. Men når du da møter 150 måpende bransjekolleger, det litt sånn der vi håper at den ikke får det til aktiv tilnærming, eller det sånn at de interessert I å på en måte slå deg da, I å få det til? Det nok en vekkelseprosess ja. Som skal være på gang. Det nok ikke det at man ønsker at man skal mislykkes, nei. Men bare at man tør å gå foran, for man snakker om penger, kostnader. Alle tenker kostnader med en gang. Skal jeg nå investere I maskinen som kanskje tre ganger så dyr I utgangspunktet? For maskinen ikke utviklet igjen enda, ikke sant? Man bare har antakelse hvor dyrt disse maskinene Så tør man ikke gå veien. Og I den sammenhengen igjen, og jeg repeterer meg selv litt, men, og vi jo veldig fornøyd med Oslo kommune som har vært så tydelig, også følt opp sin ambisjon på en veldig god måte, fordi vi trenger den forutsigbarheten nettopp til å gjøre de investeringene du inne på. Og, så det jo en utfordring også til andre byggherrer der ute. Vi trenger flere som gjør som Oslo kommune og så tydelig I sin ambisjon, og villig til å ta kanskje også en kortsiktig økt kostnader. Og så det jo veldig spennende litt nå at vi får mer og mer erfaring, og hvis vi kan ta ut sånne effekter som vi kan vise til LIA, som vår prosjektledelse ganske overbevist om at det har vært en del av hvorfor vi kunne levere et prosjekt tidligere, så jo det effekter som ganske fantastisk. Og da kan vi jo, hvis vi kan gjøre sånne beregninger, så vil vi kanskje se at det også lønner seg. For vi som står litt utenfor akkurat selve byggeplassen og kikker inn, det virker jo litt kaotisk da, må man jo innrømme. Ja. Alle som har bygd et bad vet jo at det ikke bare å få folk til å komme inn på likt og skulle samarbeide og så videre.
det det dere opplever? At dere faktisk har, på en måte, nå må vi se på logistikken på byggeplassen, nå må vi få ting til å funke på en annen måte, og så plutselig så blir det en bedre byggeplass? Ja, jeg tror faktisk det handler om det. Og så kan man jo stille spørsmål, hvorfor gjør vi ikke det uansett? Så det regner med at du skulle spørre det spørsmålet etterpå. Men det klart, ja, jeg tror det faktisk en del av forklaringen, at det å sette såpass klare ambisjoner gjør at vi må tenke litt nytt, og du var inne på at vi litt konservative. Jeg liker jo å tenke at vi faktisk også fremoverlent, men vi gjør jo ting på den måten som vi alltid har gjort, og for det funker, men når vi får litt utfordringer, så klarer vi faktisk å tenke nytt, og da kan det bidra til ganske andre, og gi ganske andre gode effekter. Bare en liten ting. Ja, så handler det også litt om å ha litt is i magen, og ikke bare være så utrolig ivrig og starte å bygge, for det er jo byggingen som moro, det å sitte med papirarbeidet, for det ikke så spennende. Men å bruke litt mer tid på å planlegge gjennomføringen på en litt bedre måte, så vil det også bidra til å få lavere utslipp, kortere byggetid, få den logistikken. På Lia barnehage så var det også Sintef, fulgte jo det prosjektet for å kartlegge utslippene og identifisere optimaliseringsmuligheter. Og det så forbausende mye, selv om man har høyt fokus på det, så det så mye uformell transport, det så mye småting som skjer, som uplanlagt, som man bare... få kontroll på det, så tror jeg man kan se en stor effektivitetsgevinst og en stor lønnsomhetsgevinst også på selve gjennomføringsfasen. Vi har jo sett nå aktører som har begynt å reklamere i helsides annonser, det var vel Veidek, tror jeg, i fjor, som på en måte reklamerte i riksdekkende presse om at det nye prosjektet oppe på Store, det var ikke liksom den fineste balkongen eller den beste utsikten, det var den fossilfri byggeplassen, og til dels også utslippsfri. Er det en effekt vi kommer til å se nå, at dette noe å profilere seg på, også i eiendomsmarkedet? Ja, du spør meg. Ja, det tror jeg jo absolutt vil ikke ta. Ja, ikke så. Klart det. Klart det. Det en del av på en måte det vi skal levere. Altså, en ting vi har snakket mye om, de miljøvennlige byggene som vi på en måte bidd ganske gode på, eller vi bidd veldig gode på. Og nå vil vi ta det videre, vi vil tenke litt forkant, vi vil også se på gjennomføringsfasen vår, så klart vi skal bruke det også og fortelle de gode historiene. Mm. Ja. Ja, for jeg har jo vært på noen byggeplasser, og det å flytte inn i første trinn i et byggeprosjekt som skal vare i 5 år, ja, kan jo være litt så der, ikke sant? På flere måter, med kokoverk og så videre. Men for å være litt sånn, heller litt malurt i begre her også, fordi nå snakker vi jo med Skanska, vi snakker med Nordbetong, det svære aktører, masse virksomhet, FoU-budsjetter, kan bygge, liksom kvitte seg med fullt brukbare maskiner fordi de skal ha nye ting. Er det litt sånn ekskluderende, Flemming, å komme med sånne ting for liksom underskogen av entreprenører og de som på en måte har en liten maskinpark som kanskje ikke er klar for økonomisk å kunne liksom ta det løftet og levere utslippsfritt? Hva tenker du om det, eller er det... Ja, hvordan vil det gå? Jeg tenker jo at det som resten av utviklingen vi har sett i byggebransjen de siste årene, 10-15 årene, at stadig nye miljøkrav... Passivhus har kommet, så de store går foran og lærer seg det, og så klarer de andre etter hvert også å henge seg på. Det klart at det selges jo en 4800 anleggsmaskiner i året i Norge, og de nullutslippsmaskinene som ble solgt i fjor, det var vel, kan man vel telle på 4 hender. Så det jo en liten del, og så vil det komme etter hvert når folk skal gjøre investeringsbeslutninger i nye maskiner, så tror jeg man skal tenke seg om da. Skal man, tør man å kjøpe en dieselmaskin? Eller bør man kanskje utnytte den maskinen man har litt lenger til det kommer en nullutslippsmaskin på markedet som innenfor prisrangen? Jeg tror at man undervurderer risikoen i nye investeringer. Slik man nå ser på elbilmarkedet, folk kjøper fortsatt dieselbiler, de som velger det. Men man ser jo at veldig mange vegrer seg for å gjøre det, fordi det fremtiden vil være nullutslipp da. Mm. Så den risikoen å investere i nye maskinpark tror jeg man skal vurdere altså. Nå er jeg inne på risiko, for det lite poeng her med fossilfrie anleggsmaskiner. At det en del, og kanskje spesielt av de som har ikke så mange maskiner, som litt opptatt av garantier. Mm. Og det ikke alltid at man, selv om man tror at maskinen kan gå på for eksempel biodiesel da, så tør man ikke, fordi man får ikke nødvendigvis garanti på maskinen hvis noe skulle skje. Det sånn at dere da sier at ok, greit, hvis ikke det går, så vi villige til å ta den kostnaden? Vi har ikke vært i den problemstillingen selv. Vi vet at Kultur- og idrettsbygg har hatt den problemstillingen, og der gikk de inn og overtok det garantiansvaret for den ene maskinen.
Jeg tror at det en litt sånn en ny altså sånn, dette litt nytt og derfor vil det kanskje være noen sånne tilfeller, men jeg tror vi veldig raskt kommer over det. Jeg tror produsentene veldig, veldig de store produsentene har jo allerede sagt at dette helt ok, uproblematisk. Og så det selvfølgelig noen produsenter der ute som kanskje ikke har fått den verifikasjonen de trenger enda, men den vil komme. Og så tenker jeg også at vi må være litt pragmatiske også. Altså det selv om man har et mål om helt fossilfritt eller helt utslippsfritt, så jo en 90-95% måloppnåelse jo ok. På et prosjekt hos oss så skulle de kappe tre med en motorsag, og den går på bensin. Det går greit. Det liksom, det ok. Men det veldig fint og veldig bra at de kommer og spør. For ikke måtte dra frem håndsaga på en måte. Men så det fokuset på det det viktige, og man sikter på stjernen og treffer månen, så det kanonbra det også. Det litt den der... Det ikke så verst da, når vi begynner å komme ned på liksom, motorsagnivå. Nei, det bra detaljnivå, så det det. Ja, ja, ja. Men nå begynner vi å nærme oss slutten her, og Erik var inne på det, liksom veien videre. Og det ble nevnt her at Bellona og andre har jo på en måte begynt å samle hva som finns av løsninger som på transport på elektrifiserte maskiner. Hvis dere blar i rapporten som dere nå har fått, så det også tatt med en oversikt der over hva som finnes på markedet. Det står vel også noe om garantiordninger som produsentene faktisk av de største maskinene sier at gjelder. Så det vel noe med det også, at man må på en måte vite hva man har å kunne bestille. Og for eksempel da, når kan vi ta på trommelen din første gang? Når får vi se den? Det ved årsskiftet. Det ved årsskiftet? Ja. Vi kjører den opp til Nova-konferansen da, kanskje? Hadde ikke det vært kult? Pumpe ut betong inn i leia? Vi får se. Men i alle fall, hvis dere skal ønske dere noe nå, sett fra deres eget perspektiv da, nå har vi en veileder, som jeg sa tidligere, vi håper at den oppdateres og man kan lære av feilene, man kan få inn nye ting, men hva liksom suksesskriteriene fremover nå? Kan du starte med deg da, som har en maskin som skal ut i markedet? Nei, det det at man får de store produsentene, ledende produsentene, som har kunnskap, til å tørre gå inn i dette markedet. Og klart, vi har med oss da Liber, som sagt, dette gjør vi, og de ser på Norge som et utstillingsvindu. Ja. Kjempemuligheter, sier de. Og for her det vilje, og de skal være med på den utstillingsvinduet, og fylle det med produkter som elektrifisert. For vi har stilt krav at vi skal ha de store maskiner elektrifisert, da må de gjøre en jobb. Vi gjør ikke jobben. De som skal gjøre jobben for oss, og de har lovt at dette skal de få til. Nå sitter det noen bransjeorganisasjoner her som har visse medlemsbedrifter som også store internasjonalt, så det jo bare å gå hjem og begynne å spre ordet, at her det muligheter. Spre ordet og presse på. Mm. På entreprenørsiden da, du sier at dere har fem fossilfri byggeplasser, kun nok mange flere, er det kapasiteten dere går på? Nei, og det litt som, nei, det skal vi klare å levere. Og det litt som jeg har repetert og kanskje sagt flere ganger, men den forutsigbarheten kjempeviktig, sånn at vi trenger flere som Oslo kommune som så tydelig i etterspørselen, sånn at vi får et større marked, og at vi får ned prisene på kanskje disse nye teknologiene ganske raskt, sånn at vi alle kan ta det i bruk. Og du da, som skal telle CO2-utslipp som du teller penger, som det heter i byrådet i Oslo, klarer du det? Kan du på en måte vise, regne sammen at du har kuttet utslipp når det har gått for disse løsningene? Det litt krevende å sammenligne byggeplasser. Vi mangler litt benchmark-referansetall fra byggeplasser. Det noe vi jobber med å få på plass, men... Det veldig få som har talt CO2-ekvivalenter fra byggeplassen sin hittil i Norge, så det det noe vi må jobbe mer med for å også kunne synliggjøre den effekten. Og det vi også ser at vi trenger, det to ting. Det et større marked for å få flere maskiner der ute, det for få maskiner i dag. Og så det også å få landet en god energiinfrastruktur på byggeplassen, og få inn aktører som ser den forretningsmuligheten som det faktisk vil være, og eie den infrastrukturen. Det de to største byggene vi ser her i dag, som vi jobber med å løse. Ja, og det vel det som
måte budskapet videre her. Dette jobber vi med å løse. Dette skal vi få til. Og rent konkret, den gjengen som da har sittet og utarbeidet veilederen, en gruppe entusiastiske organisasjoner, det har kommet flere å melde seg på og ville være med. Det kjempebra. Jeg må jo trekke fram utleieforeningen, for eksempel, som da leverer mye av det som brukes på byggeplassene. Der har det skjedd en revolusjon siste året, vil jeg si. Og nå det på en måte ikke snakk om man skal, eller at man skal. Og der kommer det løsninger, og det klart at å se samspillet her mellom aktører, og også de da som skal levere dem, utrolig viktig. Men rent konkret, nå snakker jeg litt sånn, det jo tida og veien med det prosjektet her, så det ikke alltid vi har fått tygd gjennom alt, men vi har snakket om da å få på plass på en eller annen måte en slags markedsbase, hvor man kan melde inn produkter og liksom gjøre tilgjengelig, sånn at du kan begynne å, når man googler da, at freak.no erstattes av denne basen, hvor man kan se hva det som tilgjengelig på markedet. Når din bil kommer, så kan den faktisk ligge der, så vet man at det faktisk mulig. Og når man ser at noe mulig, så kan jo også flere levere det. Så en sånn type løsning, Bellona i gang, vi har også tenkt på det dette prosjektet, gjerne ha med andre aktører, for det klart det krever litt, og det må kanskje bo et sted. Det prøver vi å få til. Så jeg har også snakket om da, å lage den utslippskalkulatoren, som særlig det offentlige opptatt av, sikkert alle landets kommuner og andre, hvor man faktisk kan se at okay, vi valgte disse løsningene sammenlignet med et omforent basisscenario, som kanskje man kan bli enig om da, på tvers av bransjen her, hva egentlig vi snakker om. Og så kan man se da, hva var det vi sparte nabolaget for, hva sparte vi byen for av utslipp, sånn at man kan vise fram da, at den effekten av det man gjør. Det hadde vært veldig bra å få til, og der tror jeg også at bransjen, næringen, bør være med, at ikke det bare blir en sånn offentlig regneløsning, men at man har konkrete ting, sånn som det dere gjør. Det en ganske greit basisscenario, egentlig. Altså, ja, det jo det, for vi har også EPD'er i bransjen vår. Og, ja, og det og kan også trekkes inn. Ja. Og det det tredje biten, da. Altså, fordi nå vi er inne på byggeplassen, innenfor denne ringen, og det som ryker der, eller det som skjer der. Men det visse implikasjoner videre. Grunnen til at vi startet såpass nevert, at hadde vi startet der, så hadde vi ikke stått her nå. For det så vanskelig å få det til. Så det å liksom starte og gjøre det veldig konkret, tror jeg har vært en suksessfaktor her. Og det bør vi kanskje fortsette å gjøre, tenker jeg. Konkrete løsninger, erfaringsbaserte tall, dele på feilene også, og sørge for at vi får nådd det målet da, med å fjerne det helt. Det kom en rapport fra Oslo kommune, som DNVG lagde, som sa at kan bli utslippsfritt i 2025, det ikke sånn? Det var klimaetaten som kom med den, ikke det riktig, Erik? Altså, man kan faktisk få det til hvis man får alt å klaffe. Det litt inspirerende. Jeg tror det går kjappere også, ja. Det går kjappere? Ja, ok. Ja, det greit. Det bra. Veldig bra. Jeg skal bare til sist også si at, som jeg nevnte i stad, DIFI har anskaffelsesregelverk som kan være greit å kikke på når de har nettopp lansert det. Det foregår masse. På Arendalsuka i fjor så fikk jo den forrige klimaministeren den rapporten vi lagde. Nye byggeplassseminarer der i august. Utover høsten så det en sånn møtebonanza. Jeg sikker på at alle de som stod bak her har diverse møter hvor dette kan bli tema. Orienter dere. Vi har lagd den der eventen på Facebook hvor vi streamer dette møtet. Jeg tror vi kommer til å legge ut noen informasjon der om hvordan det går videre, og se om vi klarer å lage et eller annet sånt virtuelt sted, da, hvor man kan samle erfaringer og utveksle dem og finne inspirasjon. Med det så sier jeg tusen takk til alle dere som satt her, og de som eventuelt følte oss på nettet. Og så gjør vi alt tilgjengelig av presentasjoner og opptak av det som skjedde her fortløpende gjennom de forskjellige organisasjonene. Så gå inn på Twitter og se på byggveileder, for der har folk twitteret fine bilder og quotes, så dere kan dele videre. Det fortsatt noen croissanter igjen. Det fullt mulig å ta seg en kaffekopp på vei ut, men vi runder av her. Takk skal dere ha.